Akillesplager, det rammer mange løpere. Hva er akillesplager? Akillesplager er jo smerter i akillesen etter løping, eller underveis i løping. Og akillesenen, da snakker vi rett over hælen, rett under leggen. Ja, så vanligvis så spørs det jo om hvilken type skade man forholder seg til, men det mest vanlige som er tendinopati da, i senen ligger jo 2-3 centimeter rett over hælen, hælinnfestet. Den mest vanlige plassen å få skade da. Når du da sier tendinopati, er det vi kjenner som senebetennelse på folkemunne? Ja, det er god gammeldags senebetennelse, ja. Ikke sant? Vi tenker at det er mange løpere som har det. Vet du noe om hvor mange vi snakker om? Ja, altså hos løpere så er det en stor andel, og de sier jo, forskningen viser en plass mellom 5-12% av alle løpere får en akillesskade. Så det er jo litt, men faktisk er det vel så mange vanlige akillesskader utenom løping også. Det er faktisk enda flere som får en akillesskade enn hos løpere. Hva tenker du er årsaken, eller vanlige årsaker til at man får en akillesplage som løper av? Ja, det er jo mange ting. Jeg vil si det jeg ser mest av i klinikk er nok overbelastning. Sant? Altså, too much too soon. Enten i distanse, kilometer, eller i økning i tempo. Men du har jo andre biomekaniske årsaker. Altså at du faller innover på foten, for eksempel. Har en stivere ankelledd som gjør at du får mindre utslag i selve akillesmuskulaturen. Når du sier overbelastning, kan man da også si at det har vært en underbelastning i forkant? At man går fra ingen aktivitet til plutselig at man skal gjøre masse? Ja, det kan jo være. Det er det man oftest ser, eller jeg oftest ser i april-mai. For da har folk gjerne løpt i 6-8 uker. Så kommer den typisk, sant? Har ikke løpt hele vinteren. Og så er det bart ute, begynner etter påsken, og så kommer de der overbelastningen fordi du ikke har sprunget noen ting. Men man har også de overbelastningene som kommer av at du øker for mye volum for raskt da. Igjen så ser jeg veldig mange menn, 30, 35, 40, som har klart noe tidligere, og så tror de at de kan klare samme nivå uten noen andre endringer da. Ja. Vil ta opp der vi sluttet sist, som er x antall måneder eller år siden. Ja. Men hvis man skal i gang med å løpe da, og så er det too much too soon, som er en utfordring, tror du det er mange som har egentlig tenkt at de skal øke, la oss si 10% da, innenfor en uke eller 2 eller noe sånt, og så øker de 10% i både distanse og hastighet for eksempel? Ja, det tror jeg er mange som gjør, og så er det veldig mange som løper veldig mye, men har veldig lite kontroll egentlig på hvor mye de øker, og hvor rolig det skal være. Jeg lager jo ekstremt mye løpeprogram for opptrening etter alle typer løpeskader, fordi at jeg har tidligere sett at folk klarer ikke å forholde seg til 10%-prinsippet. Nei, det blir 10% på flere parametre samtidig, og så blir det veldig mye mer. Ja. Hvis man er ute og løper da, og synes det er ordentlig, og så begynner man å kjenne et eller annet i en akilles. Hva tenker du, skal man oppsøke en undersøkelse med en gang, eller er det sånn at det noen ganger bare går over også? Jeg vil si en akutt akillesbetennelse hvor du aldri har hatt en skade før, de kan fint gå over seg selv. Men da er det jo viktig at du trapper ned, tar det rolig, avlaster, og så når du starter opp igjen, at du bygger det roligere opp. Roligere enn man i utgangspunktet startet? Ja. Ja. Hvis man da har denne plagen, og den ikke går bort etter at man har roet ned i noen uker da, er det noen
egentiltak du tenker er aktuelle, hvis man da fortsatt vil prøve å håndtere det selv? Ja, absolutt. Altså, alt er jo egeninnsats stort sett med løpeskader. I hvert fall i akuttfasen da, de første ukene. Da ville jeg gått i gang med styrketrening. Både tåhev, eksentrisk tåhev, tung styrketåhev. Jeg ville ha tøyd. Fått opp mobiliteten i ankelleddet og akillesen. Se om det kan hjelpe, sånn at det drar ikke like høyt. Og så ville jeg vurdert å prøve det andre sko. Det kan være sånne småting som kan endre på det. Hvis du sier tåhev da, så er i hvert fall foreslått da, at man, avhengig av hvor i akillescenen denne skaden sitter, så skal man, eller skal man ikke bruke en steppkasse eller et trinn når man gjør tåhev. Tenker du på eksentrisk, eller tenker du på å komme under 0 grader? Med under 0 grader, ja. Ja. At du står i trappa og går ned under. Ja, for der kommer jo inn litt av det der poenget med å selvdiagnosere seg selv, da. Ja. Har man fått en rift, for eksempel, så vil man jo ikke gå under nullpunktet. Man vil jo ikke ha ekstrem strekk på scenen når man skal utøve kraften, da. Så der vil jeg jo ikke gått under 0, eller gått på et step, mens hvis det er den klassiske midt på scenen, så vil jeg jo ha strekk i hele scenen, og da er det jo best på en step. Men jeg er litt sånn lat selv. Gir veldig mye øvelser. Men vanskelig, jeg skjønner at det er vanskelig å få det gjort selv. Og dermed så tenker jeg sånn, ja, det er bra å gjøre eksentrisk på en kant og sånne ting, men i en travel hverdag, hvis det er veldig vanskelig å få gjort, så anbefaler jeg jo folk å bare gjøre det når de pusser tennene. Ja. For det gjør du 2 ganger til dagen, og da får du det gjort. Og det er bedre å gjøre noe enn ingenting. Hvis du er veldig interessert i å gjøre en innsats da, hva er den optimale måten å trene for? Altså styrketrening eller trening på akilles. Trening for akillesplager, ja. Altså det er jo utrettelse av muskulaturen. Og det jeg synes i klinikk og av erfaring har gitt best effekt er tung styrke i beinpressmaskin. Eller i en tåhevmaskin hvis de har. Men hvis du setter deg i en beinpressmaskin og får kjørt ett og ett bein, du fjerner denne stabilitetsmomentet og får liksom fyrt masse styrke. Av erfaring får raskest progresjon. Men for over tid så ser jeg jo at det å gjøre tåhev bare stående på kant, men da må du ha ganske mange repetisjoner. Ja. Folk tenker sånn 12 ganger 3. Det er jo ikke nok. Du stresser ikke muskulaturen nok til å få en progresjon, da. Det er jo en utfordring med noen av de protokollene hvor man må gjøre veldig mye, er at det tar ganske lang tid. Både hvis man gjør den eksentriske varianten, så er det jo mange sett. Og den Silbernagel-varianten som kom senere er jo også fryktelig tidkrevende. Så hvis man har en styrketreningsrutine hvor man trener styrke 3 ganger i uka, og du gjør beinpress, så er jo det helt gull å kunne legge inn den tåheven i den maskinen, da. Og da har du jo fjernet litt motstand i det å gjennomføre programmet. Men det forutsetter at du er på det treningssenteret, da. Det er det, sant? Så det spørs jo på en måte hva du liker å gjøre, og det er jo der det er veldig viktig som behandler da, å tilrettelegge, for det er jo ikke vits å gi sånn, dette viser forskningen best, men hvis pasienten ikke gjør det, så har det jo ingenting å si, sant? Det er jo viktig at man finner noe som blir gjort, da. Og så er det jo viktig å trene spesifikt sånn på ett bein, da. Løping er 1 fot, det er ikke vits å gjøre tåhev på 2. Nei, du har alltid tåhev på 2. Alltid tåhev på 1 bein. Ja, på 1 bein. Ja. Ja. Så hvis vi tenker oss at man undersøker og finner ut hva som er utfordringen, hvor det sitter i scenen da, skjønner jeg, og så får man et treningsprogram, er det noen andre typer behandlingsmetoder man bør prøve ut? Eller er det litt sånn hvis ting ikke fungerer etter lang tid? Nei, altså for meg personlig så har det med hvor tid pasienten kommer inn. Hvis pasienten er sånn, han eller hun har vondt om morgenen, hver morgen, uavhengig om de har løpt. Hvis de har vondt av å gå i trapp, altså hverdagsaktivitet, gåing og gå i trapp, så behandler jeg. Og da kjører jeg ofte trykkbølge. Og så gjerne løsne opp i muskulatur.
nåler, T-tool over scenen for å prøve å få litt blodtilførsel der. Men hvis pasienten kommer inn og kan løpe 2 mil, og så får vondt, så behandler jeg ikke med trykkbølge. Da det jo på en måte belastningen som for høy I forhold til hva pasienten tåler. Og da kan man justere på det. Da har du mer å justere med. Hvis du kan løpe 2 mil, så har du mer å justere ned enn hvis du ikke kan gå til bilen. Ja, 100%. Så da det litt sånn at den type behandling kanskje med på å få folk få en god start, da. Ja, så det stort sett de som ikke kan løpe smertefritt. Som jeg behandler med eventuelt trykkbølge, da. Eller en annen type sånn fysisk gå inn og prøve å gjøre noe med vevet. Mens hvis en pasient kan løpe, så det ofte mer sånn å lede de inn på riktig mengde løping, lage et løpeprogram og et styrkeprogram, så man liksom noen har jeg liksom daglig ukesplaner på opptrening på en måte. Men det varierer ut fra pasientens behov og hvor de da I skaden. Vi har gått I gang med trening, riktig trening og justert mengde. Og så det farlige spørsmålet for alle klinikere hvor lang tid tar dette? Ja. Nei, altså, den gode regelen jo 12 uker for rehab av en scene. Igjen, det har veldig mye å si hvor de Så det vondt om morgenen, det vondt å gå, så det 3 måneder. Før de I hvert fall oppe I et løpenivå som de synes det ok, da. Men tilbake til, på en måte, hvis de skal springe et halvmaraton, da, kan ta lengre tid hvis du går fra 0 til det, da. Mens hvis det en som fikk vondt 3 uker siden, så det ofte kortere behandlingstid, opplever jeg. Skal løping være smertefritt? Ja. Og det spørs jo hva smerte. Løper du mye, så har du alltid vondt en eller annen plass. Men vondt og betennelse, irritasjoner I senere jo 2 forskjellige ting, mener jeg da. Man lærer seg jo å kjenne ulike smerter. Av og til så godtar jeg, spesielt med akilleser, at du kan ha litt ubehag på en skala fra 0 til 10, sånn cirka 2, ved oppvarming. Ja. Men har du vondt på kvelden etter du har løpt, eller spesielt neste morgen, så det too much. Men noen, igjen, blir man voksne, så ting litt seigere, senere strukturene trenger litt mer oppvarming, og da kan det være greit at eller da tolererer jeg at du kan kjenne litt under oppvarming. Spiller underlag en stor rolle, tror du? Det store spørsmålet. Det og sko? Ja, altså på Achilles. Forskning jo veldig sprikende på dette her. Mølle gir jo mindre, eller mer demping. Altså mindre kraftavvikling opp I kroppen under hvert løp. Men mølle igjen jo veldig ens. Du får akkurat den samme reparative belastningen, men så springer du ute, så får du litt mer variert. Og den samme reparative belastningen som får på mølle kan også være med på å gi en akillesbetennelse. Men I tillegg, på mølle for eksempel, så kan du styre bakke opp og ned, som vi allerede vet at å løpe opp og ned over bakker påvirker akillesen mer, og det kan du jo styre mer på mølle. Det jeg pleier å si at jeg personlig synes det lettere å styre folk på mølle. At du kan sette inn bakke eller stigning, tempo, liksom forholde seg til de parametrene da. Men igjen, det spørs liksom hva pasienten skal. Skal de springe et trail-løp, for eksempel? Så det ikke vits å sette de på mølle. For da blir det liksom, det 2 veldig forskjellige ting da. Man må trene seg opp til det man skal gjøre også. Absolutt, ja. Så alle kan ikke trene seg opp på mølle, selv om det lett å kontrollere for klinikeren da. Nei, det har veldig mye å si hva liksom målet da.
Tenker du det vesentlig at man løper under et rehabiliteringsopplegg for akillesplager? Det jo noen som kutter løping helt, og bare trener da alternativt og trener styrke da. Tenker du at det lurt å løpe litt også? Ja. Jeg livredd for å ta vekk løping, fordi veien tilbake igjen blir mye lenger. Og jeg tror jeg har nok drevet meg ut på det mange ganger i forhold til at jeg ikke har tatt vekk løping nok, for eksempel. Men jeg tror det veldig, veldig viktig å vite sånn, når skal man ta vekk løping hos pasienter? Jeg tar vekk løping hvis pasienten ikke kan hinke i 20 sekunder. Ja. Enkel test. Ja, veldig enkel test, og funker kjempebra. Hvis de kan hinke i klinikk, så prøver man å finne en baseline som smertefri, og så bygger man opp derifra. Men jeg mener det super, super viktig å løpe når du har en løpeskade. Ja, ikke sant? Vite litt hvor man da. Ja, for fjerner du løping, så går jo problemet vekk når du har en løpeskade. Og så vet du ikke om problemet løst før du setter i gang for fullt etter anviste 12 uker da. Ja, og da veien tilbake så sinnssykt lang at da kan hva som helst andre typer skader komme egentlig. Så ja, jeg tror det kjempeviktig å virkelig prøve å holde litt løping, om det bare det man kaller gogging, altså at man jeg vet ikke om det egentlig det som heter gogging, men at du setter og lager sånn programmer hvor de går 4 minutter, jogger 2. Altså, men holde i gang. Ja. Prøve å gjøre noe av aktiviteten du faktisk skal tilbake til. Ja, veldig viktig. Tenker du at man kan forebygge akillesplager? Ja, altså jeg tror hvis man flink til å trene styrke på akilles, tåhev, kjenne etter. Jeg tror det kanskje vel så viktig at du, hvis du har en tendens til å kjenne noe i akillesen, hvis du føler stivt etter løping og sånne ting, at du begynner å ta forhåndsregler med en gang. Altså, gjør mer øvelser, tøye mer, endre sko, høyere dropp, altså ulike ting. Høyere dropp? Ja, høyere hæl på skoen. Altså at den går litt opp, sånn at du får kortet akillesen litt. Så kan du jo forebygge at det blir noe. Ja. Jeg tror det veldig mange som kan kjenne noe, og så lar de det gå over tid fordi du bare kjenner noe. Men det da du bare begynner med alt det Google forteller deg da, tåhev og... Ikke sant? Ja. Så, men litt høyere hæl kan lindre litt da. Ja. Når du har det også. Ja, altså det i hvert fall i startfasen. Så kan det være med på å unngå utviklingen av en større skade da. Men har du en akillestendinopati, så skal du gå i høye hæler for at du ikke kjenner det, tror jeg. Ja, det blir veldig høye. Ja, ikke noe du kan løpe i. Ikke sant. Da det jo diskutert hvor mye disse skoene har å si da, det går jo litt opp og ned. I bokstavelig talt. Altså, de skal jo være ingenting, og så skal det være maks høyde, og så skal det være sånn og sånn pronasjon og ikke. Jeg vet ikke om man har noe entydig forskning på hva det egentlig betyr. Akillesbetennelse, eller tendinopati, så det ikke noe særlig forskning, nei. De sier at det kan lette, altså, men det ikke signifikant med å ha høyere dropp. Jeg personlig prøver ikke å gå inn på noe sko. Men det veldig mye spørsmål om det. Det jo en enkel parameter å gjøre noe med, da. Ikke sant? Det mye enklere å bytte sko enn å gjøre noe med akillesen sin. Ja. Ikke sant? Jeg må trene i 12 uker, eller jeg kan kjøpe nye sko. Da velger jeg nye sko. Og løpeteknikk. Altså, det lettere å bare bytte sko. Så, nei, altså, det andre løpeskader jeg anbefaler andre sko til enn akkurat akilles. Der det ikke så mye forskning på hva som bedre eller ei. Hvor stor rolle tenker du at teknikk spiller inn? Løpsteknikk og analyse? Ja, løpsteknikk ganske viktig. Der har man jo en del forskning, og jeg drev en del med dette selv også, hvor man målte kraftavviklingen opp i ankel og knær.
under løp, og så at hvis du har en høy kadanse, altså skrittfrekvens, under løp, så minimerer du på belastningen opp i ankel og knær. Og dermed så gjør det jo at for eksempel akillesen da, trenger ikke å utøve like mye kraft, som hvis du har lange skritt. Samtidig når du får disse her lange skrittene, så ser jeg ofte også at de bouncer veldig. Altså at du går veldig sånn opp og ned under løp, bruker veldig mye kraft opp, og så er det liksom treffer ned på, som også belaster spesielt akillesen mye, mye mer da. Så det å på en måte få opp skrittfrekvens, altså litt høyere skritt under løp, men nå jeg prøver å fokusere på å få kraften frem, og ikke så mye opp, kan ha stor betydning for akilles. Ja, du har flere skritt per minutt, rett og slett. Ja. Er det noe i dette med over- og underpronasjon fortsatt? Ja, altså vi har jo, kaller det jo, eller skoprodusenter kaller det jo nå stabile sko. Det som man tidligere kalte overpronasjonssko. Igjen, akkurat med akilles, så er det ikke der jeg går inn og retter så mye. Men selvfølgelig hvis du har veldig stor skjevbelastning, og kanskje spesielt på den ene foten, der du har vondt i akillesen, så kan en såle eller en skotilpassning ha noe å si, for det er såpass mange repetisjoner. Men akkurat på akilles er det ikke der jeg går inn og justerer mest, nei. Er det sånn at oppvarming er viktig? I tilfelle så tenker jeg at jeg blir neglisjert litt, for de fleste varmer vel opp med å løpe litt saktere. Ja, oppvarming er kjempeviktig. Og jeg er helt enig i at det blir ikke tatt alvorlig nok. Det og nedtrapping. Og i forhold til akillesskader så er det jo på en måte en av de verste skadene er jo en rift, eller en ruptur. Og det kommer jo ofte av at du ikke er varm nok i scenen for å utøve en kraft. Sånn at det er kjempeviktig å varme godt opp. Og igjen, blir man voksen, bikker 35-30, så blir det enda viktigere, for man får litt mindre fleksibel, elastisk senevev når man blir eldre. Og det krever mer oppvarming for å opprettholde den samme bevegeligheten da, i scenen. Og så er det nedtrapping, det er det i hvert fall ingen som gjør. Hvis du ser på Strava, så springer jo alle rett til døra si igjen. Eller de 10 rundene rundt Voldsløkka. Det er også kjempeviktig å trappe rolig ned. Det kan også hjelpe på stivhet i ettertid da. At du opprettholder blodsirkulasjonen til scenen etter endt aktivitet. Sånn at det ikke bare du stopper opp, og så stivner det helt til. Men en del av det som gjør løping så attraktivt er nok også at det bare er å ta på seg skoene og gå ut. Altså man har en idé om at man tar bare på seg skoene, og så er det rett ut av døra, ikke sant? Så kreves det ingenting. Tenker du at man må gjøre noe spesifikk oppvarming, eller kan man da gå litt, eller tenke at man skal løpe litt rolig først? Det har jo veldig mye å si hvor du løper. Altså, løper du i desember i -10, så vil jeg jo si at det krever mer enn bare litt oppvarming. Sant? At du får blod, at du blir varm, rett og slett. Sant? Det tar jo lengre tid når det er veldig kaldt ute også. Men gåing, lett jogging, altså gradvis oppløping, altså øking i fart, men at det er lenge nok, ikke 2 minutter. Før du oppnår den hastigheten du skal ha på løpeturen. Ja. Ikke sant? Så du styrer en rolig opptrapping der også. Ja, så jeg pleier jo å si en slags 7-10 minutter oppvarming før du kommer til den hastigheten. Og hvis det da er veldig viktig for deg å ha tempo, så anbefaler jeg jo heller å starte og stoppe klokken, for eksempel, at du har en egen oppvarming og en egen hoveddel, sant? Hvis det er det som er viktig, at du ikke får dårligere tid på runden eller et eller annet. Du må ikke starte Strava før du har varmet opp. Nei,
Oppvarming utenom. Ja. Hva skal man gjøre nå da, nå som det begynner å bli vår ute? Hva de beste tipsa for å unngå at det blir en vond vår? Løpe på litt ujevnt underlag. Nå bor jo jeg i Oslo, og mine pasienter i Oslo. Det mye asfalt. Jeg anbefaler ofte å liksom prøve å springe litt på grus, kanskje litt i terreng, så du ikke har den samme reparative belastningen. Og så rolig opptrapping. Ikke tenk at du sprang 4 mil for 2 måneder siden. Det har ingenting å si. Det ferskvare. Så det har veldig mye å si hva du gjorde forrige uke og uken før, men ikke 2 måneder bak. Så rolig opptrapping. Og så tåhev. Ikke sant? Og da kanskje alltid tåhev da, skjønner jeg. Altså... Hvis du skal være løper? Ja. Det tror jeg ville gjort. Få det inn som en del av rutinen, blant annet styrketrening? Ja, som for eksempel når du pusser tennene. Jeg hørte på en fysikalsk medisiner, spesialist i idrettsmedisin. Han gjorde 60 tåhev på ett bein når han pustet tennene. Så han rakk jo bare 1 runde da. Men for å trette ut muskelen. Så det må være tungt. Og det må være nok repetisjoner for at du faktisk får en endring på muskelen for at det skal hjelpe da. Ja, det må være tungt eller mange nok. Ja. Altså, det må være slitsomt da. Ja. Egentlig er det som er fellesnevneren da, uavhengig av om du velger tungt eller lett, så må du bli sliten til slutt. Ja. Og så kommer du lettere til de slitne repetisjonene hvis du tar det tungt enn hvis du gjør det lett, kanskje. Ja, det tar mye kortere tid, sant? Så, ja. Så vi kan summere opp med at man skal gjøre tåhev hvis man skal løpe. Ja. Og så skal man løpe selv om man har en skade, men akkurat passe mye. Og så skal man være veldig forsiktig med opptrappingen på våren, hvis man har hatt en veldig rolig vinter da. Det viktigste man gjør er å treffe på mengde. Ja. Og hvis man kjenner at det lugger litt i akillesen, og det ikke går over ved å skru ned intensiteten eller mengden lite grann, og innføre noe tåhev, så er det å oppsøke noen som kan undersøke og finne ut av om det er noe mer spesifikt man må gjøre. Takk skal du ha. Takk.